sammenligne ditt hovedvirke, rap, sånn som det er nå med to unger og full 100% stilling, kontra sånn som det var liksom når du var midt i 20-årene da, og bodde i Oslo og... Ja, nei, jeg har på en måte bestandig jobbet 100%, så det er en gammel følelse. Ja. Det er ikke noe nytt. Nei. Jeg trives ikke med nye følelser. Nei. Hjemme, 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 hjemme fri. For uansett hva jeg gjør eller hva jeg sier, så føler jeg behøver et alibi. Jeg sett fortsatt fast, hjemme fri. Jeg har penger og krefter og tid, og har endelig funnet min energi. Sett fortsatt fast. Jeg er ikke født for å fire på noe krav, eller nødt til å si vi er på lag. Jeg ser mange svare at de bare er seg selv, men jeg vet de prøver å finne frihet i en mal. Alle heier, alle syns at vi er rar. Alle lar oss for vi mangler det de har. Et system som gir brutale svar, men hvor du alltid forventer å bli betalt. Jeg har vært på begge sider, derfor ser jeg det så klart. At vi heier på talent inn i en grav, malt som spesiell, men vi trenger å bli fortalt at for det jo mange gjør noe betyr ikke at det er galt. Gi meg fri. For uansett hva jeg gjør eller hva jeg sier, så føler jeg behøver et alibi. Jeg sitter fortsatt fast. Gi meg fri. Jeg har penger, har krefter, jeg har tid, og har endelig funnet min energi. Fast. Jeg er ikke lagd for å ta noe hvile skjær. Den tvilen er ikke min, den er ikke meg. Du ser latter og joviale smil. Jeg ser en kunstner som ber på sine knær. De sier de er takknemlig, de sier det er et strev. Djupe tanker og milevis med skjær. Unnskyld at jeg tviler, men jeg tviler noe feil. For jeg ser mange skjetne hender, men ser aldri at de krever. Jeg vil ikke spille med, vil ikke ha den dumme premien. Vil heller sette fyr på bygget enn å gå på scenen igjen. Vil ikke opp og frem, jeg vil rett ned i materien. Åpne hjertet mitt og kjenne at jeg lever igjen. Gi meg fri. For uansett hva jeg gjør eller hva jeg sier, så føler jeg behøver et alibi. Jeg ser fortsatt fast. Gi meg fri. Jeg har penger og krefter, jeg har tid, og har endelig funnet min energi. Men jeg sitter fortsatt fast. Gi meg fri. For uansett hva jeg gjør eller hva jeg sier, så føler jeg behøver et alibi. Jeg sitter fortsatt fast. Gi meg fri. Jeg har penger og krefter og tid, og har endelig funnet min energi. Men jeg sitter fortsatt fast. Det handler i hvert fall også litt om at jeg synes at hvis man er en kunstnersjel, så unner ikke omverdenen deg stabilitet. Da. De vil ikke høre på en måte at du er lønnstager og at du sparer pensjon. Og de vil bare høre at du gønner og du satser og du dør mens du gjør det. Og du blør for dem, for de ikke kan det.